Hei, da skal vi se litt mer på førstegradslikninger. Nå har vi vært innom andregradslikninger og jobba med ulikskaper og med likningssett. Nå er vi tilbake til førstegradslikninger. Noen jobber på rødt kurs, og noen jobber på blått kurs. For de som er på rødt kurs, så er dette en oppgave som kanskje er av de vanskeligere vi skal møte, men vi skal ta og gå grundig gjennom en oppgave, trinn for trinn, og så skal vi prøve å gjøre det litt klarere. Så da skal vi se på en likning av første grad, men med både parenteser og brøker. Så skal vi trene litt mer på dette på skolen på fredag. Her har vi en lang likning. Her står det 2 ganger 3x minus 4 delt på 3x minus x minus 2 delt på 4 delt på 2. Det er lik minus 3 ganger x minus 2 delt på 5 pluss x delt på 10 pluss 14 delt på 15x. Ser veldig vanskelig ut, og det er en del arbeid med å løse en sånn likning. Men hvis vi jobber systematisk og gjør ting i riktig rekkefølge, så skal dette være overkommelig å få orden på likevel. Det første vi må gjøre, er jo å kvitte oss med brøkstrekene. De lager litt trøbbel for oss. De er vanskelige, så de er kanskje det første vi har lyst til å bli kvitt, før vi gjør så mye annet. Og for å bli kvitt disse, så har vi jo tidligere sagt at vi skal for eksempel multiplisere med 3x for å bli kvitt 3x under en brøkstrek. 2 og 5 og 10 og 15x på samme måte. Generelt kan vi si at vi skal multiplisere med fellesnevner. Og da må vi kanskje repetere litt hvordan vi finner en fellesnevner. Så skal jeg ta og vise det. For hvis vi multipliserer med fellesnevneren dette stykket her, så vil jo alle brøkstrekene forsvinne i på ett steg. Vi har nevnerne 3x, denne der. Vi har 2. Vi har 5, vi har 10, og vi har 15. Dette er de nevnerne vi har i brøken, eller i likningen, i hvert ledd. Vi skal finne en fellesnevner da. Noen ser det kanskje. En løsning er jo alltid å multiplisere sammen disse her, men det behøver ikke bli den minste og den letteste nevneren. Og det blir det jo heller ikke her, for det blir et forferdelig stort tall, og så får vi x ganger x, så vi vil ende opp med x i andre i en nevner. Det er ikke sikkert vi trenger, det kan være at det gjør ting litt vanskeligere for oss. Så en annen metode da, er å faktorisere disse nevnerne hver for seg. 3x, det er 3 ganger x når vi faktoriserer det. 2. Det er et primtall, så det kan ikke vi faktorisere noe mer. 5, det er også et primtall, vi kan ikke faktorisere det på noen måte. 10, det er 2 ganger 5. Får ikke faktorisert det, siden både 2 og 5 er primtall. Og 15x, det er 3 ganger 5 ganger x. Nå har vi faktorisert alle disse nevnerne, og så er vi klar til å finne fellesnevneren. For da gjør vi sånn at vi skriver faktorene første gangen de dukker opp. Så vi har 3 ganger x, det skriver vi her. Og så har vi i neste linje, da har vi 2, da ganger vi med 2. Og så går vi på neste linje, her har vi fått 5, da ganger vi med 5 der. Så prøver vi oss her igjen, 2, men det har vi allerede med, og 5 har vi allerede med, så det trenger ikke vi skrive en gang til. Siste linjen, 3, har vi skrevet her nede allerede. 5 har vi allerede med her nede. Og x har vi også tatt med her nede. Når vi multipliserer sammen disse, så får vi 3x ganger 2, det blir 6x. 6x ganger 5, det blir 30x. Så fellesnevneren vår blir 30x. Og da er det det vi skal multiplisere brøken vår med, da. Gange med 30x. Her er det viktig at vi gjør det med alle ledd. Hadde vi hatt et ledd som ikke hadde brøket seg, må vi likevel huske på å multiplisere det med fellesnevneren. Her har vi brøk
i alle leddene, så da kjører vi bare på. Vi setter 30 først foran alle leddene, så vi får 30x ganger 2 ganger 3x minus 4. Jeg regner ingenting, det eneste jeg gjør er at jeg setter opp 30x på hver eneste ledd bort gjennom. Legger også merke til at jeg legger på en parentes her. Det er for å vite at vi skal multiplisere 30x både med x'en og med minus 2 der. Sånn. Så kan vi forkorte 30x delt på 3x. Det blir 10. Så da har vi 10. Også det som står igjen på telleren her. 30x minus 2, det er 15x. Også det som står igjen på telleren. Det er lik, jeg står minus foran. Og 30x delt på 5, det blir 6x. Også det som står igjen på resten av telleren. Her er det 30x delt på 10. Det blir 3x, og så skal det multipliseres med x. Da blir det x i andre. Og så har vi her 30x delt på 15x. Det blir 2. Og multiplisert med 14, som står igjen på telleren. Så da har vi oppnådd en ting. Vi har kvittet oss med brøkstrekene. Vi har fått en ganske lang likning. Det har egentlig oppstått et problem til for oss, for vi har fått her x i andre, og her også når vi multipliserer en denne, så vil vi jo få 15x i andre. Så vi har løst ett problem, men vi har fått ett problem. Men før vi tar tak i det problemet, så skal vi i hvert fall ta og multiplisere det vi kan, så vi sier at 10 ganger 2, det er 20, og så skal det multipliseres inn der. Og minus 6x ganger 3, det blir minus 18x, og så skal det multipliseres inn her. Så hadde vi 3x i andre her, og 2 ganger 14, det er 28. Så da har vi regnet sammen noen av disse leddene, for å enkle det litt. Så får vi løse opp parentesene og se hvordan dette her ender. 20 ganger 3x, det er 60x. 20 ganger minus 4, det blir minus 80. Her står det minus 15x ganger x, det blir minus 15x i andre. Og minus 15x multiplisert med minus 2, det blir 30x. Minus 18x ganger med x, det blir minus 18x i andre. Minus 18x ganger minus 2, det blir pluss 36x. Så hadde vi her 3x i andre og pluss 28. Flytter vi dette opp på øverst på en ny side, siden vi ikke hadde plass nede. Her er det uttrykket som stod. Og så er det da om å gjøre for oss å flytte og bytte, og da vil vi flytte og bytte sånn at vi får ledd med x i andre og x på en side og tall på en side. Det har vi gjort her. 60x sto her, minus 15x og pluss 30x. Disse sto her allerede. 18x i andre, det har vi flyttet over og skiftet fortegn. Pluss 30x er blitt til pluss 36x er blitt til minus 36x, og pluss x i andre er blitt til minus 3x i andre. Her stod det 28, vi hadde minus 80 som vi har flyttet over, og så har vi byttet fortegn. Så her har vi gjort ganske mange ting på en linje, da må vi passe på at vi er veldig nøyaktige. Nå ser vi her at vi har fått flere ledd med x i andre, og det har vi jo løst tidligere ved å trekke ut kvadratrot og sånt. Det ville ikke vi kunne klart å gjøre her. Men når vi møter på sånne situasjoner som dette på grunnskolen, så er det som regel sånn at enten vil x-leddene forsvinne, eller x i andre leddene forsvinne, altså andregradsleddene. Vi kommer ikke til å lære noen metoder for å løse likninger der det både er førstegradsledd og andregradsledd på ungdomsskolen, altså at det hadde stått 15x i andre, og så et x-ledd, og så et tall. Det gjør ikke vi.
Så når dette dukker opp, så vil det som regel kunne løse seg ganske greit. Her ser vi har minus 15x i andre. Og så har vi pluss 18x i andre. Minus 15 pluss 18, det blir pluss 3x i andre. Og her har vi minus 3x i andre. Så dette sammen blir jo 0. Da trenger vi heller ikke skrive det, så da har vi med de andre. Og 28 pluss 80, det blir 108. Da har vi x-leddene på denne siden, og tall-leddene på denne siden. Derfra ut er det ganske greit. 60 pluss 30, det er 90. 90 minus 36, det er 54. Og så har vi 108 på denne siden. 54x er lik 108. Vi deler på 54 for å få x-en alene. Og står igjen med at x er lik 2. Så alt dette her endte opp med at x er lik 2 som løsning. Her var det veldig mye vi må passe på, og vi må være nøyaktige hele tiden. Vi tok noen snarveier, ikke snarveier, men vi gjorde i hvert fall en del ting samtidig. Skal vi gjøre det, så må vi passe på at vi klarer å følge ordentlig med, at vi får flyttet alle leddene over og byttet alle fortegnene. Veldig fort gjort å gjøre feil, så her må vi være nøyaktige, og her må vi trene på å føre det ordentlig og ryddig. Men det skal vi jobbe mer med nå i timen i morgen.